Tid hava tykkara avværing. En syndaflowen kom, så sendte Gud Noah. Han prætika I fyrir dem. Han var kallar av skriftene ein rattvuses boare. A preacher of righteousness. Preacher of righteousness. Noah hefur prætika her fyrir dem I 120 år avværa dei. Og dei var utan umbering. Utan umbering. Det hadde ongan omskilning, som vi sier. Onga umbering. Ja. Onga umbering. Det hava tid heldur ikkje. Søgnan Peter 2. Søgnan Peter 2. Fra vers 4. Tog God ørde ikkje anglonon som syndavu, men kasta I tar nyer til helvedes, og gav tar iver og I myrskurs kjetur, at vera gøymdar fram at døme, og ørde ikkje hinnom fotna høyme, til høymen som var Arne syndaflauna, men frelste Noah, hin 8. person, hvor 8. tog han hei skjei folk vissar. Sinir sunar trudjar, torra trudjar konur her 6, kona Noah, hon nummer 6, og Noah nummer 8. 8 folk var bjarga 4400 fyrir Krist, ta I syndaflauen dekka I alla jörna som hon öll døyu. In 8. person, ein rattvusis boara, a preacher of righteousness. Han prætika I rattvuse, satt rattvuse, som han òsni helt seg sjálvan upp til, og som han sjálfur han, levde etter. Bibelen sier det at Noah var rattvusur fyrir gode og I Guds eion. Ja. Genesis 6:8. Og Herren sier vi Noah, kom tu og alt hus tutt inn I ørstena, til at te hev jeg sær rattvusan framme fyrir mer og I hesi att. Te hev jeg sær rattvusan. Hev jeg sær rattvusan. Så som Herren sær, hvis Herren sier jeg sutt til rattvusan, så du rattvusur. Og nå det så, at Herren ser ødel teg som av sånnon og I sini hansara Jesus Kristi, rattvus. Han ser okkon rattvus og I honom. Halleluja. Rattvus gjørd av tryggf. Heva vi nu fri vi god. Jøgnon herravaran Jesus Krist. Romerbrev 5:8. Atter til 17. Peter, kapitel 2. Ein rattvusus boara, førandi inn flauna man iver heim hinna av godeliu. God førde flauna man iver heim hinna av godeliu. Man tar for Noah og hinne skjei inn I ørstena som God hei boi honom smuja, som han smuja I 120 år. Og døyren I øsne. Og flauen kom, og tei var bjerga. Flauen som tunte hinnon, hon var det som God brukte av bjerga tøymon, men vattnet bjerga ikke tøymon. De ble bjerga og gjøgnon vatten. Men de var bjerga tog de var ui ørskene. Du ui Guds ørsku det?
Jesus Kristi, så du bjergaur, du vil bjergaur. Ta Guds dømer kommer å rekka hjørna. Dømeren som vi nå bor etter, det var ikke vi vattnet, men vi elde. God kommer å svoja kvarja Sodom og reiv av gjør. Og kvant han øynaste øyn, som hever valsignat her, som hever stolat og som hever givet i sin munn, som hever givet i sin tommel, til færre øll, som vil ui høyta hola helvete. Hva er det nøynast i øynene av det? God gjør ikke mannamun. Og brøytande stægir Sodom og Gomorra, ivrui øsku, ivrui, de stau her, og i sunne dord, så brøyte godar ivrui, knapplega så, dorden var vekk, og nu var av skift i hent, nu var bara øska. God sendi et hev av svavole, nir ur himmelen, og det regna i bort nir av Sodom og Gomorra. Og til det som kommer henda og i godstøyma, at de land og de økjer, som ivergiven, oppgiven av gode, de kommer å bliva jagla i nyer av raketten og bomben og atombomben. Og stjøtner himmelsens kommer detta nyer i utikon, som ja, de kallar det meteoritter, det støynar, det egentlig stjøtner. Egentlig det stjøtner, som detta ur Guds fasta kvalve som i vrakon. Detta nere hjørna. Det kvalve ferast vi en øljar fer. Og brøydande stægir Sodom og Gomorra ivri øsko, avdømde tar vi en kvalving. Gerande tar til et firedøme, tøymon, som atanoa skulle liva au godeliga. Det det som vi byrja i vi. Tid hava finnje ein avværing, og jeg hava bordikon Guds avværing stægeliga, søyan 2012, ta i ditt flagga av Aulasøko, så har vi vært trofastor av gjørst her. Og det einaste som vi feier fra tryggvande falskje til motstøvo og atalo, fra de aller flestu. To okkurt undantek, særlig at de gamle tryggvande som vi snakker vi, de som oppmøte fors, eller iver fors, de atala meg ikkje. To de skilja til at det en sera alvarsom støva som førjestender i det. Ta i landet til allmenna, løgtinge, lovgavevalde, vår øyt, Sodomo, helvetes, pakk. Og ta i bispor, ikke stendet om en ordentlig møte i vrøvrige. Han spenner handa ved, og så spenner han handa ved, og så spenner han handa ved. Han tåsar handa ved, han passar seg å tåsa så mistidla, at han lykke her som en, så han lykke her som en atter. Han spenner ikke ved kraft, rett han ved. Tui han det som jeg har sagt han ved at døgna. Han en helvetes svika profetor. Ta void god at han Ein statur, og et land, som i det brøyter vuxlo brøvene til at øyda mævor og kona til at øyda tjunafellai nummer 8 og tjunafellai nummer 2. Til tog at han vil anka mungjera. Ja, men
Nu kunne vi voja kone og mann. Og til færs i stempel, så det tjonafelle nummer 8. Kona skal nok standa nummer 8, og mævren nummer 2. Og en statur og et land som råknar sodomittar som tjon og som vojer tøyr av loika fæud vi mann og kono vi kristna mann og kristna kono han ikkje egnavur til a voja nekran han kan voja som sodomitt. Han kan stempla sodomitten av reivena. Bispor kan stempla lagman av reivena. Og lagmæver kan stempla bisp av reivena. Tid stempla ikkje med. Etla skuldje nekkan du gifst at du luiven hon. Så sier det kun til at det vil ikkje av en state som skriver tjonafelle nummer 8 og tjonafelle nummer 2 tog jeg vi råkna sodomittar i tekkon. Det er i min fletta kropp. Jeg vil gifter av tekkon. Hei ikkje veri jeg vil gifter iver høver. Og så alldøyles ikkje under gode. Jeg hei råkna med giftan av øynene kvarjon, frelstun, tryggvande braure, og så har jeg finnet meg 12 vittner, og så har vi haft en drekkamon, ballar og ruslamank, og kaffe. Og tog at Bibelen sier at det skal gjerast og i herranon, og at lete tekkon gift øyn til å være stempla av Satan. Så nu håper jeg til at de tryggvande i førjen vakna. Øynans og i herranon. Ja. Det stender i 4:6 ångstane. Ja. At det skal gjerast og i herranon. Og i herranon. Du kan lesa 4:6, han allar tjonabandet. Han sier til nystovan at det skal gjerast og i herranon. Og Malakias øysne, Herren sier at jeg var vittne til han sottmalet til Gjørto. Herren avtalar her jødene for å sluta tjonabandet. Og han sier her i Malakia. Jeg har ånga respekt for løgtinge, for det lovgjevande valden her i fargen. Altså hon er under nullstrykene. Jeg har anstig for det. Malakia 2:14. Tau sier til hvers vekna. Jeg tror at Herren hever vært vittne i middelen til og voiv ungdomstunds. Og i møte hverje du hever handla svigreisligane. Tau hon fela i tun og voiv sattmalatunds. Herren var vittne. Han var vittne til hvordan han er svitsjana, men han sier også her at hon er voiv sattmalatunds. Tog hvor sattmal er det? Det er tjonabandssattmalen.
Jeg tror Herren også vittne til han. Du tar ganger hvor er ut fra det samme sammenhengen. Herren vil vittne til at det gjør det tjonaband. Såtmala. Men noe annet var Herren vittne til. Og det var det som det gjør det og Sodom og Gomorra. Det som gjør kvir seg her til å stå opp framfor Herren, som ringer røyker, som anstygt, og Herren sendte tvær ønglar nyer, og i likamlige lydje, at vita om det var så som Herren hei hørst at det var. Genesis 18 20 Og Herren sier, av tog at råpe av Sodom og Gomorra mykje, og av tog at høyre synd ekvelig hervelig. Hun var ekvelig hervelig. Det som henter åren og folkfæra snodda til samme kine, til at de langt spilt, vi vujande øveta kine. Det kollektiva, hever flott noe mørsk, hever trossa nekka her. Det var det som foregrinn trossa i forsenon, og ha femsenon, først da i sjøvnarpe kom. Det som skulle trossas, ta at det var tjunabandet. Ta hørte du omgående nekka om sodomi, men du hørte nekka om utroskap. Vi dollars og dallas og alt tog svansunnen her. Satans Hollywood svansunnen. Men nu det kollektiva flott forbøyt her. Du sa det film som handlar om talankur. Nu det hitching, nu det synd vi samma kinne, som det helt spennende, så det kun. Det tror jeg tider færre niver marsje, tider spilt. Herren sier hvor det her, ville færa nier nu, og suttja først har heve gjørst fullkomligane, samsverande vi raupe av tog som kommet til mun. Og om ikkje ville vita, han hørst, rævlig anstykte vil ha gjørt der, raupe, det vil si synden talar. Bibelen sier det her, og Hebreabraun 11 om Kain drap Abel, at blaue av bror hansara røpte til Guds fra hjørne. Det talar. Det talar om det at hvor synd var gjørt, og hvor refsing skulle utførast. Som løs talar Jesu blau, om det at en sækleiser døye som syndare, og i okkara rumsted. Og en syndare åtti a dodja av krossen som Jesus døy av. Han syndaren at Barabbas. Men han slapp leisur. Og Jesus døy av hansara krosse, og i hansara rum hos det. Og Barabbas og Barabbas to. Som Jesus døy i 4. Det einaste god krever til det at du trus du han, og at du tykker imot honom. Men også at du vender fra din synd, og at du gjerst av en etterfylgjare av Jesus Kristi, av sånn og hjärsta. Så gjør han der sånn høyla anta, og gjør det før han fra livet som Guds bad. Halleluja. Hatt det som Herren sier i himmelen, og så hender det her i kapittel 9, at det kommer tvær angler ned til Sodom, og Lot ser der ute i bøynen søndag kveld, han bjør dem inn. Og så henter det her med der her, at mennene ur bøynen, avviser menn, kommer her til huset og omringer huset omkring, og krever at få mennene ut. Så tar vil jeg ha kinslige samverd vissa mennene. Tar vil du kjenne tar. Og ta i anglene så te. Da hadde der sett te som Herren hei hørst. Hva jeg kvire seg. Og tar halav
tar blinda av fyrst mennene som stod utanför og hala og lott og kona, lott og kona hans og tver døtter, kona hans vende vi, typiskt konefolk. Det hever sitt hjärta og sin eier på heimen. Spyr bara meg, jeg har sett det. Men hine tror jeg ble så bjergeier lott og hans døtter tver, være så bjergeier ute på innom. Og så regnar Herren svavel og eld og tøyner Sodom og Gomorra. 4 sodomi. Det som de kallar samkynning i det. Til et nytt år. Til som det var lært jo i kejsarens nødjo klæger. Men kejsaren er en spillnækken. Og som vi sier, han hever stempel satans av sin reiv. Det kan lagt ting som stemmer at her i jøknon hever stempel satans av sitt høtt og av sin reiv. Så kom de marschera ved sina bispe og fære i kyrkjo alt hva de vilja av Aulasøko. Torra hjärsta er i Sodomo. Og det som jeg vil si av i øynekvann til gjev de ikke under deg. Statt om det møte. Og si deg vera, og rokna deg vera, til som deg Satans ungar! Låt bjaua dem sina døtter tvær, men tar vilja kjenne seg mennene. Heter det sodomittar. Og til at hatta var synden, at synden som Guds tundi Sodom og Gomorra 4, var ikke avblodskapur, det var ikke neitøka, det var ikke vold, men det var det som de kallar samkynne, det som Bibelen kallar sodomi. Pregg vi om det? Ja, det finnes bægi og harmlevnen. Fyra vers 6. Til at refsingen av misgjer døtter faksmunds verre enn refsingen av synd, Sodomo, som var kollrent som i øynen egna brakte, og angar hendur stiavust av henne. Synd, Sodomo. Og til det som Peter og Judas tås om til, etter fører etter fremmendun kjøte. King James Bibelen kallar det strange flesh. Det ikke foreign, ikke fremmend som av øren kjøvun, men fremmend undaligt, øvut, til tøytingen. Og herfra først du til enska, ansmenn tås om, he's queer, til averska kjøte. Du kjøttet blir forvirret så der. Ta i ditt sinne og hjärsta avspåret. Du kjøttet vet ikke hva det skal og hva det er til rette. Og tog i det going after strange flesh. Til øvete, til fremmende til at menn færer vi mannen og koner vi konen. Det all døyles ikke gautakeligt herra løgmavur. Guds bøg kalldømer at her eutvoi tøyut ikke at hekka feil av. Så kunne ditt lovgjeva til kunne skriva og til kunne utpensla til kunne gjøre bind til kunne gjøre 5 bind og heva allar dikar løgfrøyngar stemplet her og stolat og tåsa fyrir du i det i viko. Og til kunne stempla så gale til vilja. Til kunne få bispa stempla om man har tikkara stempel. Det alt satans stempel. Til Guds stempel det kunne møte.
Romare brev i 8 talar out tvoi tujut og det talar spittling mannarna. Og så du spittlingen i Sodom og Gomorra, hon var kommet fullt upp. Herren ei hørst, han for å vite, og det var for iver mot marsk, og han trunte det. Og òsne ta i syndaflogen vær, det var spittlingen var øyelig, og myndan mansins var idl, atlandein lengan. Og det har vært òsne kingsligar synder her, òsne sodomi, tog Jesus sier at det er bøynt og en menneskesjonen kommer atter skulle være ans og det er Sodom og Gomorra og en syndaflauna. Så her er en løykhøyde mellom det er Sodom og Gomorra, syndaflauna og enda tøyna. Så videre og nu. Ter tøynar, ter trutjar tøynar er ans. Og Romare brev i 8 tåsar hva hendur ta i menneskjan fer iver til spittlingarstrigena. Her er god sigur, nu er det ferdig iver marsk. Iver marsk. Tøy kallir det kun, vi handen i hjersta, så det fløyter etter oi, utan a skammast iver høvor, ta i sida, ta i kallir det kun, helvetes bøten. Tøy tid, er det da? Romare brev i 8. En og en affær. Fra vers 8. Tøy at vrøye gods vil åpenbæra fra himne, og møte i ødlun av godliløyka, og øvratvise tja mannen som halda sannløykanon, og i øvratvise. Av tøy at det som kan være vidt god, er ei sunt, og i tøymon, tøy at god hever sunt om det. Kosso? Jo, tøy at hinner av skjønlige loter hansara fra skapan veraldarinnar er klarlige satter, verande fætair av tøym loton som er gjørter. Skaparverket vittnar til at her er en skapar i 18.4. Du ikke suttja til, avnokta du til, så er du blindavur av Satan og hansara eklo agenton inni av studentaskolen og minnomsskolen. Her er Satan nekvartjenarar og reivrendar lignarar. Enta hans evige måttor og god hødd, så tar det utan ombering. Nei da, du er utan ombering. Du er ikke skilda det vi. Du er ikke ombering. At døma det kan du ikke sia. Du kan du ikke sia. Så særlig hvis du er oppvaksen i fargen. Du er ikke ombering. Jeg tror du får strengare døm hvis du er oppvaksen i fargen. Og er ferden ut av Sodomovegen. Er flagga og øvlasøkko. Du får høytar i eld i helvete. Du varst, og du er lang ombering, du er hørst. Særlige føringar som er oman for fjørte, alt rush. Du er så jag no surgar av Guds åri, alt ut liv. Du kjenner alt. Herra lag med vår. Jeg tog at ta i tar kjent og god, dørmet og tar han ikke som god, og jeg held det var takksamer, det var ikke bare takksamer, det var kjent og, det hadde han av som kunnlaget til god, det hadde føringar under 1945. Vi flyttet hjem ur Hetland i 45. Jeg gikk i 8. flott ut i Runnavagar skola, og vi fikk en godlesan danskan lærare, jeg lærer oss religion, og et asen av en gjerarver, som kallar seg Beate. Og hun skulle lære oss noe i møte i Bibelen, og i kristendommen. Jeg fann meg slett ikke ut i. Jeg beit høtt i av henne. Stod henne steilig i møte. Grunnen til at jeg nevner til at det var til at allur flokkuren helt vimmer. Hvert han øynast i øyn.
Og hon brottnaði, breit niður og gråtandi ut. Gråtandi ut. Og hon fann ångandi på det attur. At uppföra seg sålasnar i okkom og i tusen skulle øydes for å være bibelundervisning. Det fann hon ångandi på attur. Sars du, ta var öll uppvaksen og i bibelkunnløyka. Men hvordan det der? Ja, det gonger bedre for kjærta vegin. Det alt spennende for kjærta vegin. Fjellmylaner, politikarner, flere lærere. Folk skal ikke at innehalda god og i sunne kunnløyka. Folk slipper. Og folk søker heldur det som ut i heime. Det høytna. Det orsker ikke langer Guds år. Det frafattelig og største tog. Dormøte tar han ikke som god, og jeg heldur var takksamer, men gjørdest fafongter og i sunnen oimyndanum. Og i sunnen oimyndanum. Det hva du hukser, men også hva du sagt fyrir der. Hva du fyrir stilla der er for å gjøre. Hva du oimynda der omtingene. Du tar jo et menneske hukser, så det bare vi åren, men det er også at du sagt mindre fyrir der. Du fyrir stilla der ting, du oimynda der ting. Ta du hukser. Og torra favet skulle ta hjärsta vær myrkja, darkent. Det vær myrkja, det myrkja ist. Orsaka av tog, at det dørmet og ikke god, ta det kjent han. Det gavust at vera tilbyarar av honom. Føringren under 1945 iver haldena seg kjente god. Tog nevnte at her flotjen som Öll stau og en godleir som lærare møte. Öll. Vojare. Vottande seg sjálvar vera voisar, gjørdus tøyr, darar. Spyr bara Darwin at det epespjøte inn i gøtu. Arne Sakariasen. Han en darar. Heldur darwinistiskar fyrirlestrar i Norrlandhusen og vil spytla tryggvande føringen. Ytla ver der ur til helvete svika profeter. Vend til satans apparat. Og brøtt og dård hins og forgangelige gods ivrujana mynd. Gjørt luk forgangelige manne. Og foklon. Og ferføtten djauron og skrikikton. Hatt tar menneskan for at tilbya fyrst seg sjálva, men så òsne lagre ting til evneslige. Brøtt og dård hins og forgangelige gods. Det åttu til dårdina. Det åttu ein mat av Guds nærvero. Kanskje ikke så størst, men Gud vær her, han vær i middel deg. Jeg sier her altså, ja, det sørst du her, det stender her. Så stender det, hvers vegna Gud gav der opp. Han gav der opp til eurønsko. Gud gav der opp, han vil franta ham. Han trekker seg. Ok? Tid skal ikke om at tilbya meg, at æra meg. Tid for å tilbya mennesker, idoler. Tid for å tilbya standmynder, bilar, skip, tunnlar og ditten og datten. Så trekker jeg meg. Så trekker han seg. Og Gud gjør der opp til eurønsko. Hva kommer i stegen til god fer? Eurønska. Hva for eurønska? Jo, det stender vågjare. Jøgnun gyrdnar av tar egnu gjørstun. Nu fyllast tar gjørstun vid gyrd. Ikke naturligare tra. Etter sin kon. Du vet, det en naturlig tra. Etter tunne kono. Hev du unga kono, så skal du passe på at du eier. Er du stekur, så skal du leva som stekur.
Jøgnun gyrndinar av tar egnu gjørstun at vann æra sunn egnu likam sunn av mittlun. Eurønska, vann æra sunn egnu likam sunn av mittlun, det er kinsligt. God ser egvilja alvarsamliga og at det er kinsliga. Så stendur vi hver brøtt og sannløyga gods ivru enn a lign. Ja, tar lignar tar litjar ivru. Jeg korstar av som borden her. Ta ut nukje sattmalen. Men altså Bibelen Shadal og Victor, tar øysne sannløygen brøttur. Sannløygen her av 1611. Hette sannløygen. Ben Chaim Gamla Testamentet og Textus Receptus Nya Testamentet. Funnpussa og funnstilla innanfor Bibelen sjálva. King James. Og så en tuttel først. Hver brøtt og sannløyga gods i vrøyna liggen. Nudja Bibelen sier at tar skifte sannløyga gods. Nei, tar brøtt og sannløyga gods. Dette er faktisk ikke så næsa djarft. Dette brøyter gods år. Du stål i slett. Hverst på lauga og vald, etla neka vald, etla kyrkjevald, etla tor som sier djeva gods år ut, etla neka. Jeg ståle bæra og på gods år. Og ståle ikke på nekrarna tøya da fyrir meg. Du tar gjerra det ikke rett. Nå er ståle ikke på der. Jeg vrøver ikke. Og tilbau og tænav og skapningen. Tilbau og skapningen. Det gjerra det i Hollywood. Og det gjeva Oscars. Hva det er? En standmynd av en mann. En god standmynd av en mann. Det topperen av filmsåren. Ødelsne filmen og tittar opptidgen av. Så gjeva det en god avgod av en mann. Skulle vi luta for det her? Jeg luta ikke for det. Jeg luta for det gode. Og Jesus Kristi. Og halk andan. Tilbau og tæna og skapningen møyre enn skaparen. Men tar tilbja skaparen som møyre enn. Men det har vi ikke pura sleppt enn. Men gode for han har gjevat det opp. Han har gjevat det opp øyna for, det stender her. God gav det opp, det stender vers 24 her. Men tverfyrra trett stender det. Ta i god og gjevat det opp 3 fyr. Så vøyt her. Og i oppenberingen det største opp. 3 vøyre opp. 8 vøy, nu 2 etter, så kommer nesta vøy, og så kommer 3 vøy. Og hvis ikke det er ikke feil, så kommer vrøyeskalen her rettene til. Ta i 3 vøy, jeg vil gjøre. Guds dømur stendur fyrir framman. Bæg her gjør, men også i evanløkene. Du hever en evig sal som han kan til døys. Hun skal framfyr god at døma deg. Stendet ut navn ikke skriva i luftens bøk. Hein upp skårene. Så vil du hiva i eldsjekven. Hein upp skårene. Kan du bæra fortelle der? Ja, du stankan av det kun. Ikke njeia. Tilbau og tæna og skapningen møyre enn skaparen, som valsignaver ever. Amen. Så stender aftur, av hese grund gav godtar opp. For for. Et ringon liston, aftur kinslitt. Tu jeg sjalt torra kvinnor brøtt og til naturliga brudje. Iver i hatta som og i møte natturo. Det brøtt du da. Det som i møte natturo. Den natturan at det kinsliga til rekreasjon. At en maver færsar som en kone, og en kone færsar en mann, og det som det kinsliga til, det som, altså hvis det overhøver her, og nekker kunnløk om god, så vil jeg det her. Og gjøre det.
Etla ikke. Men her stendur det sjálft torra kvinnor, så at du heter attan av torra hjärsta myrkja, og de for å tilbe mennesker og til evneslige, og at han har god til å give det opp av sintur, så gjør han det atter opp. Så kommer sodomi anden inn. Han kom inn i fargen i 2012. Og stand jo med vi munnen mossaskøye. Så stegelig som vi kan, utan at himprast, og legger lykka leo i hva det kristne sier om det. Du kan stande i møte du sammen med meg, etla halta torran munn. Ivrig hatta som i møte noktur, ja. Sagt du, og det stender kvinnenar fyrst. Og det var vurst Eva som synda i fyrst. Om det alt dette stender at det er kvinnerna som byrjar fyrst på det her. Og det er så igjen kvinnerna kom inn i politikk, og så da ting, stemme og alt det der, at alt er færre ut i lorst. Fullstendig han. Han den her når vi funnet ikke. Snilda Makai. Hun er skilla kvente. Det er rett som hun sier, at kvinner har slett ikke høy med politikk. Det er ikke skillet av noen. Det hokser ikke. Det har ikke kaldt høyt. Det er fotlar og fafongt. Det hokser vi sånn kjenslen, hva føles rett. Det gjør det der. Og hva ser godt ut. Det var sånn Satan frøsta i Evo. Hun sa avvøksten, det sa godt ut for egen hon. Det appellerer til kjøttet, og det kunne gjøre en voice til hon. Du vet, tror jeg frøstingar her. Det er halsens list, egnana list, og lufsens dramblete. Dramblete er stoltløyke. Det er der tror jeg frøstingarna som Satan frøstar vi, og han frøstar Jesus vidt om en trimon, akkurat om somo. Men Jesus sigrai, og levde synda frukt, helt inntil han ble krossfester. Satan frøstar han atter og et eller annet vorst, ja. Han ble frøstar ofta han. Men det var en bardei i Getsemane. Her bardes han kanskje møyre vi så degna kjøtt, eller så degna vi seg sjálvan. Men han gav seg under færisens vilja. Han var lojen. Alt til deg av krosset. Takk og lov. Sommerløs østene mennene færande fra til naturliga bruken av kvinnene. Til et naturligt bruk at de med over himla kone og de sova sammen og alt det. Til et naturliga bruket. Naturliga. Ja, men det er skapt til hvort annet. Lika som en hanske er skapt til en hånd. Det er skapt til ikke nekka annet enn håndene. Du skiljer hva det mener vi. Det er skapt til det og ikke annet. Vi er en avvisen endamalle. Tog er det til naturlige. Det som ikke er til å kappa til høyla høtte, det er naturligt. Det er perverst. Perversion er i grunden tøtningen av det til avlæging. Det er brøyta tingene sånn som det er naturlige, og gjør at det er naturlig. Tog er det stendt her, at det fører fra til naturlige. Og legg mest til kvinnerna brøtto. Det er sjálft tar kvinner brøtto. Det stender her, tær brøtto. Og så stender, og så må løs østene mennene færande fra. Tøy færre fra. Kvinnerna brøtto. Det var ikke født så, det var ikke testet opp det av, at de bare var, når det var en liggende kommet inn,
som de hadde tidsi inn og tro og gav tidsi og liva etter. De som liva som sodomittar liva øyna lign. De jo ikkje samkjent, men de sodomittar. Ongen samkjenter, ikkje eit menneske gjør. De som sier seg vera da, onge anna enn sodomittar. De lever i Sodom og syndene. Som vi løser om her i Hasongen, kapitel 5. Synd Sodomo, synden til Sodomo, Sodomo-synden. Som vi løser mennene ferande fra til naturlige brudgen av kvinnene, brente og sunne gynd, hver med de øren. Men vi mannen virkande hatta, working that, du skriver hatta, du det så lengt fra oss som i Jordan, som det kan være. Hatta som sømmeligt, at sømmeligt, og mottakande i seg sjálvun, kroppen, eller i seg, og i andan, øysene, til virlig til endurgjalt, vittlesynar til fire vittlesynar, som var hørsteligt. Hørsteligt. Hatta ikkje naturligt, og det som livet gjørs nær, livet ikkje alt liv i øyne partnere. Utskiftingen her av partneren himmelhø. Jeg har sett og hørt statistikker. Altså alt om for 100 partnere helt vanligt. Alt opp til 1000. Det sjukt fra utgangspunkten av. Så stendet det for 3 fer, hvordan god gjev der opp. Nå det ferdig, og då er det her, nå gjev god det opp for 3 fer. Og enta som tar loika i øy at atterhalda god og i kunnlaga sønnen, nå slepte det atlan kunnlaga om god. God? Nei. Vi ikke engang mer kyrkjefolk. Nå gjevast vi det at halda jævn, nå gjevast vi det for kyrkje, men flagga og evlasøk og alt det her, ja. Og vi turbokraft altså. Flagga vi alla barns liton. Så at det strøyer mot på nøren. Og legg mest til at nå sodomittaner kunne vujast hver første sodomittar har vukt seg. Jeg du ser nekka i bløven her som broarmyndene Har du sett det? Har du hørt nekka? Ikke nekka enn. Hva det som det har strust fire? Torra mål, torra hjertamål, ikke til at vi skulle endelig giftast. Det det slett ikke. Torra mål at vi skulle gauteka og blastempla torra synd. Du han som arbeider alt det her, han som virkar og fremur alt det her, det Satan. Satan. Og ingen annar. Og han vil spittla til. Fer han til å gauteka det her, så du sodomitter i hjärsta. Og loika spiltur som en sodomitter som lever ut i sånne kjøte. Det var i vers 32, vi får lese her til. Enta som de loika i øy at atterhalda god og i kunnloika søgnen, gav god tar iver, for 3 vers 24, 26 og 28. Nu stender for 3 god gav tar iver. Til eit atterkasteligt til vrekbarst, til forkasteligt, sinne. Nu tar sinne fullstendig, ikke bare mist, men sjukt. Nu allar tar å gjøre øndar. At gjøre hæsar loter som ikke sømmelige. Ikke sømmelige, her sier det samme atter, til det kinslige. Vi løser det her i
og i vers 26 at mennene for å virka hatta som avsømmeligt, menn vi mannen til avsømmeligt. Og der får et endurkjalt, hva får der? AIDS, syfilis, gonorré og hva for det? Atlan Sodom og Lort. Vi leser videre. Verande filter vi allar i auratvise, siløyse, vansko, agint, illviljaskapet, fotler av øvund, måre, trattnæge, svitje, ønskapet, teskarar, bekbøydarar, hætarar av gode, hæturs fotler, huggmauer, reiparar, oppfinnarar av ytlundtinkun, foreldrun avlutner, utan skil, sottmala brautarar, gera tjonaband sottmala til oppa lufstøy, og så nei, tumsmar. Tumsmar, nu djebes det. Hatt det sier kone for ikke det. Det fullkomliga spilt. Utan naturligan alsk, det kan ikke elska så som naturligt er. Ikke en gang som et djur kan elska. Du har et husdjur, du sagt til at du kommer til kjenne at djur, at det har en avsang kærløyga, da du har søgna kærløyga. Det sier mennesken som går til oppgivet, tror jeg for det fullkomliga kærløysleis, det du ikke elska. Av semjeliger, av miskunnsamer, hver kjennande døm Guds, tar som fremjas lukka luter, verdier til deia. Så stendet det, ikke einans gjerra hinnar somo, da gjerra nekva oss ned, men heva hona ui tøymon, som gjerra døy. Det vil si som ikke gjerra alt av oss ned, nei, jeg lever ikke oss ned, men du hever hona ui du, du stola du, du gjør du tommel opp, du flagga fyrir du, og alt, jeg tåsa fyrir du. Du har øyne av oss ned, du hever Sodom og anda. Du har Sodom ytter i hjertan. Og Jesus sier at han som driver, hikker etter henne kone og for gjernast henne og hjertan, han vil drive hår ved henne langt og hjertan. Så synd ikke bare utvartes, det øysene hvis du gjersta inn i ut der. Og det her og du måtte bli endurfattur, det her og Guds ande må byggvøy der, og i tunne likame, til et likame tempel halkandans hvis du frelstur. Og han vil at du gonger etter honom, og at du sier kjøtt noe nøy, at du gjør kjøttet dagliga, og veler å genge etter andanon, og så skal du ikke fullføre gjerne kjøttsins. Og gjerst du til, vi hverandre år etter år etter år, så misser kjøttet mer og mer sunna makt. Og det har vært slimt rått til kraftaslest, orskar ikke, og du blir sterskere i andanon. Hvis du daglig eter Guds år, bier, lytter til når hendur høgt og prøyser gode, det gjør jeg måtnanar. Jeg har oppdaget til at det kvar sutt, det åttere fra nere knæ og bia, således når bia, og det funnt. Men så sier Gud vi med prøysene og litt hendene opp. Ta ikke med Guds dård, ta får jeg Guds kraft i rummet. Og jeg opplever en mån beina veien, jeg fer ut i dagen, og beina veien så høyre jeg andan tåsa vi med. Og jeg hukser om akkurat, og jeg spyr i hele andan, og jeg suttje, for jeg mynter, jeg suttje ting, vi munnen innare eia, ta jeg prøyse, tilbye Jesus. Vi oppraten hånden, ikke bare en luttla løto, men inntil jeg føler at luften blir elektrisk. Jeg skal gjøre det inntil ta, så kommer det inn. Og det en avfytling, det en opplagring. Han som bier i tungen, bier i tungen. Bier. Det ikke det som du gjør det her, og gjerne ved Apostlene 2, tar stå ikke ut av gøten og bau i tungen. Tar tala av i kjentun tungen, men han som bier i en avkjendare tungen, stender King James, 4:12. He that prayeth in an unknown tongue, prayeth mysteries. Bier løndarmal.
Han skiljer ikke hva han byr. Men God skiljer. Det en fullkommen bøn som anden byr og som han får svær for til det en fullkommen bøn. Vente så diggeligane høver som lavur, røyke som på, vend løgmævur, vend bispur, vend Kvart han einaste prestor som ikke frelstor, vend Kvart han einaste frelstor prestor som en siftebløka og en ræveskuitor som ikke tårer på sannløkan, vend Bergur D.B.S. Johansen, som gjør at det helvetes lorst ut. Nå ikke satt malan, som ikke er Guds røyna sanne år, i vrøver ikke, vent Da jeg sier at det er helvetes lorst, så skal du skilja med bokstavliga. Det er akkurat hva det er. Jeg har sagt at det er ikke bannast, det er aller fjernast. Skulle lese åt rett. Jeg skulle lese åt rett. Ja. Sånn at det måtte just tro. Så langt jeg vil ta seg her. 6,5 minutter langt nå. Hetta vidjøysni at i den sørste døven skulle komme våa samme tøyer. Og der tøyer er jo nå. Så ja, menn skulle være elskarar sums egna sjåls. Du en elskar sums egna sjåls, så du en hyperegoist. Og det er det som folk er i det. De er jo mer enn nekrande avur elskarar sums egna sjåls. De er jo som vi løser her i Romerbraven 8. De er utan naturlig en alsk. De er ikke for at elska ånder, så som naturligt er, men det er for at elska seg selv. Og det er enda å skoj, å lære at elska seg selv. Og det må elska seg selv. Det gjør det i forveien. Det gjør det ødel. Guds ord sier det. Ongen hever nøkken sin igjen heta sitt egna kjøtt, sier Guds ord, og i Efesus brev 5. Han nører det og fjolkar om det, så som Kristus også gjør kyrkjena. De kjenner slett ikke Guds ord. Det er fullt av svikarprofeten med det. Som røyer av tøyer andan og djeva falskjen til som de vilja høyra. Det er det som Guds årøsten sier, at det sørste tøy skulle det færa at helpa til sin kjøls fralærere hevande skriande i øyro. Det stender her. Kapitel 4, vers 3, til at han tøy vil komme, tøy vil ikke uthalta høylnæma godslæro. Det er det som gjør det kom bort nå. Høylnæma godslæro. Sunna doktrin. Men hvordan er bisport hos da? Ja, men jeg avdøk en video om hest i 2016 og hinner kanalen i Kjammer som ble frist. Ja, men jeg sier, det var også svikaprofeter mittlum falksins kvarsfall. Jeg leser en grøn opp her som han uttaler seg, han er en stora viring for struinen tja tømmens samkjento. Altså, hoksa hatt ut fra Guds åre, hver Guds mever hever stora viring for struinen tja sodomittonon er bliva gautekner av falskjennon som ikke øyra gautekat her. Viring fyrir tåra strøye etter å sleppa gifta seg og etter at vi skulle gautaka deg. Viring fyrir tøy. Vær han og et Guds baten så hei han anstygt fyrir tøy. Og fyrir hans syndene. Og fyrir tåra strøye. Vær han og frelst Guds baten og en sannor prætikumæver, så har han sagt, jeg kan bære avvære til kun.
Det en kalsvart lign ur enda og i annan. Og djeva det kun ut og livet som her, så det et helvetes døm i vanto. Han tror ikke av helvete som er. Det kan han ikke gjøre. Han ikke en sannur prætikum av Guds åre. Han sakramentalist. Sakramentalistiske kristendommer ikke kristendommer. Sakramentalistiske kristendommer balstilbyan. Det babylonist. Det kommet inn i lutherske kyrkjena og katolske kyrkjena, som fyllt vid babylonskar trygg. Den sanna kyrkjan har alltid vært utanfyr katolske kyrkjena. Så det ankre som begynner å vakna inn i katolske kyrkjene. Wycliffe og Tyndale og Luther, alle tar, men tar kunde ikke være verand her, alle av dem ble annakort blekkar ut, eller fjordar seg ut. Men den sanna kyrkjan, hon fanns utanfyr. Oppi fjötlen, oppi Alpen, og i Dølen og Sur-Frankarøyge, og spjatt ut nok så nek og i Ungarn og Tjekkia, Bohemia. Det var hussittaner, tar som fyllt og Jan Hus. Ja. Nå det halde det røyn, varsje det vi Guds åre. Jeg sier det kun det, vi kommet her til at vi ikke langer kunne giftast, borgerlig eller nekramata. Hvis landsens lover kommer sånn her, at det er tjonafellene nummer 8 og tjonafellene nummer 2, tog at tikkere tjonaband lykka som tjonaband til sodomitten, ja, så kunne det øye så tjonaband alt som det er. Det ikke verdt å gifta sannkristen folk. Jeg vil ikke være, eller hei ikke vilja, hei ikke vilja være, hei ikke løft. Landet noen. Jeg har sagt med giftan eller utgiftan eller nekka som helst. De kunne stempla tikkara reiv vi tikkara stemple. Jeg vil ikke sutja tikkara stempel. Eller tikkara vuxlebrøv av nøkrunsleg. De kunne skoina tikkara vitt av mun. Skuld de gifst, så det vært i Guds aksjon, framme for noen vittnen, og så det til. Så man korset, jeg sjåvan tidsi boila til tidsi mynd og korset bløyene, men det er stempel sagt, ferdig av kommuneskrivstående, iverhøver ikke, kommer ikke ta med vi, det kommer ankom vi. Jo, landet har jeg vidt det, og man er for gode. Det skal gjerast i herran. La meg heldur finna det her på, jeg skal kåre fra at det. Han sier det sørst i kapittel 6, 4 krins 6, 29. Ekta konan bunden vid lovene så langt som ekta mever hennara så langt som ekta mever hennara liver, men om ekta mever hennara verese deigur, hon vi fralse at vera gift vi kvarjon hon vil. Vi kvarjon hon vilje. Øynans og i herranon. Han teker til sammen han trykker en ekta kone med død, hun frals at være gift vi kvarjon hon vil. Men her tåser han tåser her altså øyna syster i herranon. Men øynans og i herranon, ja, men så skal det gjerast og i herranon. Det vil si etter herranon, løyte av herranon, signe av herranon, og gift under herranon. Og en statur som bliven i det sodomittiskur, råknar vojing av sodomitton jamstidla vi vojing av tær, som Guds barn. Han ikke verdt å gifta til. Jeg er ikke med. Hei ikke være.
hei ikke vært, hvis jeg skulle. Hvis jeg god gav meg et kvente. Ja. Nå, som jeg sier, det er bedre gjørst. Bare av brødren og systeren. Stempel eller øy, altså. Og så er det til, ja, men så er det ikke til lovlige. Hva lett jeg vite i landsens lover her som vi vil ikke ta det, ikke vite hva det kjønnabandet er. Ja, hvordan vi arver i ødelen tog. Det kan være så som to og mævren avtaler. To og mævren avtaler så og så. Jeg var bare til at jeg skal aldri atter og i løyven være iverhøver så lasna stilla over at røymer konan så skal jeg misse husene. Eller så skal hon få hava helten av allen tur som jeg har samlet opp alt mitt liv. Røymer hon, så kan hon pille av utan næka som helst. Og er hun ikke klar til det, ja, men det er altså, jeg så ikke klar til giftast. Så møgner det slett ikke. Så atler hun seg at røyma. Men så kan bare halte seg vekk bare fra början, ja, bare slett ikke komme, halte bare vekk. Halte lengt vekk. Men du som tryggvande med over en tryggvande kon og tider bara ja, vi er gift, men ikke av borgarstjøren. Vi er ikke finnes nekka sotomostempel om man i rokken. Vi gav takka at det slett ikke. Vi blir signa i okkar hus som jeg sier som døme til vårt. Og ja, titta. Herren så okkon, og 12 vittner, og vi korte en mynd i bløyene. Alt vi det av men tykker stempel, de kunne stinga det opp i anus. Så jeg avtaler tippa jeg tror kona moin. Skal du gjøre så vel om moina da? Lukka så vel som jeg moina da? Ja, gå. Ja. Hvis jeg dodger, så får du alt. Sjálvande. Og så langt som vi er tjun og gift, så er alt mot tutt. Men jeg er i høtte. Jeg bestemmer. Men du kanst ei mjukjeliane bera det under meg. Det kanst du godt. Men er det nøy, så er det nøy. Er det ja, så er det ja. Aller nødigst. Og så var det så fra mettene. Konkur er konkur. Ikke dronkur. God hever sett mannen iver konene. Det sier Guds års. Og jeg fløyte jo av hva Vinter Paulsen mener om næka som helst. Hun kan stempla sin egen reiv. Tjukt gav han åt.